Ja, dette skal være en kjapp oversikt over 1800-tallet i historie og filosofi. Start med å se på bakgrunnen for 1800-tallet og noen ting som må være med her, nemlig opplysningstidens tro på frihet, fornuft og fremskritt, som for alvor slo igjennom i løpet av 1800-tallet. Storbritannias stilling som stormakt med kolonier på flere kontinenter, og ikke minst at de var et parlamentarisk konstitusjonelt monarki hjemme. Den industrielle revolusjonen som begynte i Storbritannia ca. 1770, med firma til Bolton & Watt som solgte dampmaskiner. Det nye klassesamfunnet som den industrielle revolusjonen førte med seg med utbredelsen av fabrikksystemet. Og selvfølgelig den franske revolusjonen fra 1789 og alt det den førte med seg, inkludert keiser Napoleon og Napoleonskrigene fra 1803 til 1815. Og også romantikkens vektlegging av følelser, inkludert en utviklende nasjonalfølelse, her med et par bilder for å vise hvor forskjellig det kunne se ut, da, med brudeferden i Hardanger fra Norge, temmelig stille og rolig, og et nasjonalromantisk bilde fra Frankrike. Særlig for franskmennene så er revolusjonen en del av deres nasjonalromantikk. Den industrielle revolusjonens følger. Det førte til stor befolkningsvekst og urbanisering. Mange flere mennesker flyttet til byene, for eksempel nye industribyer. Det uregulerte markedet og frihandel ble et ideal for økonomien inspirert av Adam Smith og hans bok The Wealth of Nations, skrevet i 1776. Han var egentlig en skotsk filosof, men med dette ble kjent som en økonom også. Og fabrikksystemet selvfølgelig tydeliggjorde klassemotsetninger, siden en fattig arbeiderklasse levde nå av å jobbe for et fabrikkeierborgerskap under ganske dårlige arbeidsforhold. Så klassekamp kom til å bli en ting. Men det førte også etter hvert til velferdsstaten for å bedre forholdene for de som jobbet. I tillegg til velferdsstaten også 8-timersdagen som arbeidere kjempet for, og at barnearbeid i fabrikker og industri ble avskaffet etter hvert. Disse bildene er tatt fra 1900-tallet faktisk. Videre fremskritt førte til kjemisk og elektrisk industri i den såkalte andre industrielle revolusjonen, mer på slutten av 1800-tallet. Den elektriske revolusjonen rett og slett da, med Thomas Edison og Nikola Tesla, som kom til å gjøre jorden da, til en planet som lyser i mørket. Ideologiene og demokratiutvikling, at konstitusjonelt monarki med medbestemmelse i et folkevalgt lovgivende parlament er veldig sentralt, og det er det som kom til å slå igjennom i de fleste land, alle land i Europa etter hvert. Partier ble til i etterkant, så dette her er fra House of Commons i Storbritannia, der man har, det ser ut som det er lagt til rette for et topartisystem, da, med benkene som er vendt mot hverandre, men de hadde ikke partier i starten, det kom på 1800-tallet. Konservatismen til Edmund Burke, med mye respekt for tradisjonene, det var altså utgangspunktet for et konservativt parti. Og det liberale partiet hadde jo selvfølgelig liberalismen, som stod for borgerskapets interesser, særlig eiendomsrett og ytringsfrihet. Konservatismen stod også for mye av det samme her, da, men med litt mer respekt da, for hierarki og tradisjoner. Sosialismen er for arbeiderklassens interesser, og først og fremst særlig da allmenn stemmerett, fordi det var kun menn med eiendom som hadde stemmerett i starten. Karl Marx, han la det teoretiske grunnlaget for en mye mer ambisiøs sosialisme som skulle avskaffe kapitalismen og føre til et klasseløst samfunn, selvfølgelig. Gradvis så ble stemmeretten utvidet. Dette her er fra Storbritannia. Vi ser den ble utvidet veldig gradvis. Det var mye lavere enn 20% før 1832, og så er det i visse tidspunkter da, så ble det utvidet til å gjelde flere og flere menn, og så først på 1900-tallet til å gjelde kvinner. Nasjonalstaten og nasjonalismen. Nasjonalstaten innebærer flere ting. For eksempel befolkningen skal utgjøre en nasjon. Det vil si en nasjon, beste måten å si det på, er at en nasjon er en kollektiv identitet, en gruppeidentitet, at man ser på seg selv som en del av en nasjon.
og har en nasjonal følelse, som nasjonalromantikken selvfølgelig fremmet. Dette med Brødrene Grimms eventyr og her hjemme Asbjørnsen og Mo sine folkeeventyr har mye med nasjonalromantikken å gjøre, fordi dette var skrevet av folket og var ekte tyske eventyr eller ekte norske eventyr, så det hører med i nasjonalromantikken. Staten representerer nasjonen, og den samler dem med felles myndigheter, felles lovverk og et nytt skolevesen, et nasjonalt skolevesen. I det hele tatt, hvis du ser alt det der under ett, så betyr det at det er en sterk stat som skal tjene nasjonen. Og det er det som folkesuverenitet fra Rousseau egentlig handler om. Dette her er lovboken til Napoleon, kalt Code Napoleon, som var med på å modernisere Frankrike og gjøre det til en nasjonalstat. Og de statene som ikke var samlet, som Italia og Tyskland, ble det i løpet av 1861-71 på grunn av nasjonalismen. Historieskriving ble profesjonalisert på den tiden og ble brukt særlig til nasjonalisme, at historikerne skulle skrive sin nasjonshistorie og skolebarna skulle lære om det på skolen. Og dette kunne også være problematisk da, for eksempel i Norge i forhold til samene, fordi samene passet ikke inn i nasjonen. De har sin egen samiske nasjon og er ikke del av en norsk nasjon, slik man så det på den tiden. Perspektiver på 1800-tallet, opplysningstidens tankegods og liberalisme, det er det samme, og derfor har vi liberalt demokrati, frihetlig demokrati, etter flere revolusjoner og kriger. Nasjonalstaten som et ideal ble slått sammen med frihetsidealene, næret av nasjonalromantikken, som fremmet altså en stat som skulle tjene folket, en nasjonalstat. Industrikapitalisme endte opp med å erobre verden, men skapte også grobunn for sosialisme med Karl Marx sine teorier, for eksempel. Her har jeg tatt med logoen til noen av dagens kjente firmaer, som alle ble grunnlagt på 1800-tallet, fra Coca-Cola, Siemens og Philips i Tyskland og Nederland, Mitsubishi i Japan og General Electric fra USA. Etter at arbeiderklassen fikk stemmerett, så fikk sosialister økt gjennomslag for sin politikk uten at kapitalismen ble avskaffet. Det ble den jo ikke i Vesteuropa og Nord-Amerika. Tusen takk for at du fulgte med.